Da fortsetter vi novembermøtet I PFU med de to siste åpne sakene for nå, og det den første som vi går til først, 172-21 Øyvind Ekrem mot Filter Nyheter. Og det Trude Hansen som har hatt denne til forberedelse. Men jeg litt usikker om du skal lese Trude, eller om det en annen som skal lese innstillingen. Ja, da gjør Mathias det, beklager oss av feil navn, det Øyvind Ekrem. Filter publiserte I august 2021 en artikkel med titelen «Fikk sparken etter rasismesak, utpekt av demokraterne som leder I Trondheim». Klager omtalt Øyvind Ekrem, som mener Filter ikke har dekning for titelpåstanden om at han har fått sparken. I klagen viser klager til at han fremdeles sitter på kontor og utfører sine oppgaver på vanlig vis. Slik klager ser det, resirkulerer Filter dessuten gamle påstander fra tidligere publiseringer, og han reagerer på at Filter ikke opplyser at tidligere omtale felt av PFU for brudd på punkt 3.2 I varsleplakaten. Videre mener klager seg utsatt for kampanjer som var stikk. Ifølge klager har Filter skjult sentrale bakenforliggende forhold. Klager mener blant annet at avisens journalist har personlige relasjoner til klagers motpart I en arbeidskonflikt, og at Filters publiseringer et forsøk på å bistå venner. Filter Nyheter mener dekning for titlen, og viser til andre mediers omtale, samt hva klager selv har uttalt om saken. Filter påpeker at det også går klart frem at avskedigelsen påklaget. Etter Filters mening må det være rom for at mediene oppsummerer saken slik I titelen. Videre mener Filter at formuleringene som henviser til tidligere omtale I tråd med PFUs føringer I tidligere uttalelser, der det ble slått ned på konstaterende språkbruk. Filter bemerker dessuten at klager aldri har kontaktet redaksjonen for å be om endringer I artiklen, og han har heller ikke benyttet seg av tilbudet om å uttale seg. Når det gjelder påstandene om personlige relasjoner og bakenforliggende forhold, avviser Filter disse. Avisen mener klagers omtale konkrete personer som venner og meningsfeller av journalisten uten rot I virkeligheten, og at klager ikke noe belegg for sine påstander. Pressens faglige utvalg konstaterer at titlen viser til noe som har hendt, parentes at klager fikk sparken, mens det av brødteksten går frem at vedtaket vil påklages, og det derfor ikke effektuert. Slik utvalget ser det, det tilstrekkelig dekning for titlen I stoffet. Jamfør var varsomplakatens 4-4. Det tydelig for publikum at titlen viser til vedtaket NTNU-ledelsen og ansettelsesutvalget har gjort, men som altså påklages. Utvalget minner om at mediene må kunne spisse og forenkle I presentasjonen. Når det gjelder omtalen knyttet til forholdene Filter skrevet om før, viser PFU til tidligere uttalelser der utvalget slår ned på konstaterende formuleringer. I dette tilfellet ser utvalget at Filter tatt forbehold der det nødvendig, og utvalget finner ikke grunnlag for å felle på varevarselplakatens 3.2. For øvrig kan utvalget heller ikke se at det påvist relasjoner mellom redaksjon og kilder som Filter skulle opplyst om. Eller som utfordrer den redaksjonelle troverdigheten og integriteten, jamfør var varsomplakatens 2.1, 2.2 og 2.3. Filter Nyheter har ikke brutt god presseskikk. Hvem vil starte med å kommentere denne? Stein? Jeg kan godt starte. Jeg synes at dette en ganske enkel sak. Filter har tatt de forbeholdene som kreves. Titlen innenfor, og det ettersom det startet en oppsigelsessak, da, som det kun styrebehandlingen som mangler på. Og det ikke påvist eller dokumentert habilitetsproblemer som går utover den redaksjonelle troverdigheten. Jeg synes uttalelsen sånn sett god. Støttes. Takk. Ellen? Ja, nei, jeg synes at Stein oppsummerer dette veldig godt egentlig. Jeg synes det helt tydelig. Det som tidligere felt som har vært for konstaterende, det
eksisterer ikke i denne versjonen av artikkelen. Og jeg mener også at den vanlige forståelsen av begrepet når ansettelsesutvalget har fattet den beslutningen de har gjort, så mener jeg at det er den alminnelige forståelsen av det begrepet. Altså, uten sammenligning for øvrig, så er det litt om man får en dom i tingretten, for eksempel, så er man dømt, selv om dommen ikke er rettskreftig fordi man vil anke. Altså det blir, for meg så blir det en litt sånn en relevant sammenligbar prosess, da. Fordi man har jo det vedtaket man har, og så får man jo se hva den endelige beslutningen blir. Derfor så tenker jeg at det er dekning for det på samme måte som da Stein oppsummerer veldig godt, egentlig, synes jeg. Gunnar? Jeg forstår veldig godt at klager føler seg utsatt for kampanjejournalistikk. Det er jo filters profil å drive den typen journalistikk, og når man søker verv i politikken, så må man regne med at mediet graver i historie og ikke bare skriver det man vil at offentliggjøres. Og selv om det er en skarp titel, så er den innenfor, som de to andre har sagt. Så jeg mener at her går filter klar, i motsetning til den saken det vises til her. Og han reagerer på at det ikke nevnes at filter er nevnt før, men det er jo ikke noe krav. Som stilles i Vær varsom-plakaten, at man til enhver tid skal minne om det. Takk. Nina? Ja, nei, og så vidt jeg kan si, er det jo ikke lenka til den eller noe annet heller, og den saken var jo på et helt annet stadium også når vi behandlet den enn det den er nå, sånn at det er andre kilder som har kommet inn, og den har utviklet seg også. Det redegjøres jo greit for i artiklen. Så skjønner jeg også at han føler seg utsatt her, og det skyldes jo at filter er opptatt av det miljøet hvor han også inngår som en del, så det er klart at en del av de som vil være i det miljøet opplever at de blir utsatt for mye, som er omvendt da i neste sak vi skal behandle, sånn at dette er jo folk som følger med på hverandre. Jeg synes det er en god uttalelse, tar opp i seg de tingene som var viktige. Jeg fikk ikke helt tak i klagers belegg for den påstanden rundt disse bindingene, for det var ikke så tydeliggjort for meg utover at de liksom var i et sånn samme miljø, eller at det var et eller annet sånn, det var veldig sånn uklart, så jeg synes det er virker ikke dokumentert i det hele tatt, så det synes det er greit at vi ikke på en måte går inn i det utover å si at vi ikke ser at det er påvist noen relasjon, at det blir liksom riktig å gjøre, for vi vet jo ikke om de relasjonene eksisterer eller ikke, men basert på hva vi har fått tilgang til, så er det jo ikke noe som tyder på det i det vi har sittet og lest da. Så jeg lever godt med denne uttalelsen. Når det gjelder de bindingene, så er det vel blant annet det at klager anfører at journalisten har tatt et konsertoppdrag for NTNU. Og det var et honorert oppdrag, da. Jeg vet ikke om du vil si noe mer om akkurat den saken, eller om dette med bindinger, tror du? Nei, det er jo det han viser til den konferansierjobben som en del av det, men så er det jo kildene, og han viser til andre publiseringer der han mener de anonyme kildene er andre kilder som har uttalt seg i andre saker, sånn at og publiseringstidspunktet av noen av de andre sakene som er kommet, og at han mener det er på en måte en reaksjon på for eksempel fellesen i PFU tidligere. Da. Så det er liksom det koblingene med de kildene som uttales i andre saker, han mener at det er en kobling der. Da. Så det er vel ikke noe mer utover det som ligger i saken, sånn sett. Nei. Takk. Da har jeg Melissa. Sånn, da gikk den mikrofonen på. Takk. Jeg er enig med det som er blitt sagt her. Jeg synes det er en viktig sak å skrive om. Det er stor interesse for allmennheten i og med at det er en samfunnsaktør også som akademiker, så vel som politiker. Når det er sagt, så legger jeg spesielt merke til det jeg synes er ettergått på en skikkelig måte.
Og det disse alvorlige påstandene som dere nettopp var inne på om dette med kameraderi og bindinger innenfor media som liksom skaper sanksjoner da, mot vedkommende. Jeg synes det uhyre viktig og bra at det redegjort så godt fra Filters side på akkurat det, fordi dette med tilliten til media er jo et anliggende som man blir nødt til å forholde seg til hele veien, og det at man kan vise til at det er tillit fremdeles, at ikke det er de bindingene, det tror jeg er utrolig viktig at man passer på i møte går så godt som man kan i disse sakene. Så det vil jeg bare si at jeg synes var nyttig for egen del, for man blir jo engstelig for om så er tilfelle, og da synes jeg dette var veldig grundig sagt ifra. Takk skal du ha, Melissa. Da har jeg ikke flere på talelisten. Jeg er enig i at det er en god uttalelse, og at den legger vekt på det som er det vesentlige her. Og jeg støtter også konklusjonen. Så PFU konkluderer med at filternyheter har ikke brutt god presseskikk.